Se på denne. For bare litt siden var dette en tallerken full av kaker. Men se på dette. Alt som er igjen nå er en haug med kakesmuler. Lurer på hva som har skjedd med dem. For å finne ut det hadde jeg trengt en detektiv. Høy, detektivmusikk! Hvem er du? Kjellak Holmestrand er verdens største detektiv. Med nese som en blodhund sporer jeg opp skurkene og bringer dem ubønnhørlig til kaker. Du bringer dem ubønnhørlig til kaker? Nei, jeg bringer dem selvfølgelig til retten, så klart. Ja. Kaken er en ganske annen skål. Ja, nettopp. Og det er det saken gjelder. Altså, for litt siden var denne her helt full av kaker. Men se på nå. Alt som er igjen er en haug med smuler. Og det jeg vil vite er hva som har skjedd med kakene. Da har du kommet til riktig person, min gode mann. Flott. Alt det vi trenger er spor. Med spor kan vi løse alle saker. Sånn som denne saken med de forsvunne kakene. Først studerer vi bevisene og finner spor. Okay. Hvilken kakesort var det? Kjeks med sjokoladeovertrekk. Aha, det var interessant. Jeg må notere meg det. Nå, vi har en tallerken med smuler. Hva kan vi finne ut av det? Min fabelaktige intuisjon sier meg at dette er en tallerken det har ligget kaken på. Men der ligger det nå bare smuler. Ja, riktig. Sir! Hva er det? Sir, jeg er Kjellak Holmestrand, verdens største detektiv. Det gjelder denne saken om de forsvunne kakene. Kaker? Ja, kaker, min pelsede venn. Det er visse spor vi ikke kan unngå å se. Så derfor, hvor var du for 5 minutter siden? Jeg var akkurat her, ja. Akkurat her, akkurat det var jeg. Akkurat her? Riktig, ja. Betydningsfullt. Aha! Hva? Nok et spor. Hvor? Se her, min gode Erling. Studer de hele rufsete klærne til den mistenkte. Du ser jo de er fulle av kakesmuler. Ja, det er de. Du, de rufsete klærne dine er fulle av kakesmuler. Ja, det er klart, altså. Det har seg slik. Jeg kan forklare, jeg. Se! Hva? Se hva den mistenkte har i hånda. En halvspist kake. Og av den samme typen som kakene som er forsvunnet. Unnskyld meg. Jo, men altså... Sir, ja. Det er min bestemte oppfatning at vår hårrike venn her har tatt kakene og spist dem med velbehag. Punkt 1. Han tilstår å ha vært her på den tida. Ja. 2. Han er full av smuler. Mm-hmm. Og 3. Han har enda litt av det fellende beviset i hånda. Han åt dine kaker. Ja, jeg åt kakene. Jeg åt dem, Erling. Og de var kjempegode, men nå er jeg stappmett. Så jeg kom med en gave fra meg til deg. Det er en kake. Men tusen takk. Ingen årsak. Ha det, lille kake. Dam-dam-dam-dam-dam-dam-dam. Ja, Holmestrand, nå er jeg imponert. Du tenkte ut alt sammen ut fra sporene. Altså, hvordan skal jeg få takket deg? Jeg nøyer meg med smuler, jeg.